en steinete kos. En riktig god morgen fra dypeste Rogaland. I dag jeg mellom Øvre Maudal og Byrkjedal for å sykle Vinjakula. Som jeg har forstått, så det den høyeste toppen i Bjerkreim kommune. Denne fjelltoppen har 2 veier opp. En umerket og en som merket. Det var litt hipp som happ hvilken jeg tok. Men lille jeg fant på nettet kan tyde på at det størst sjanse å få sykla den her umerket løypa. Jeg ser allerede nå at det mye stein og steinur, så det her blir spennende. Men været fint, jeg på eventyr. Kan ikke bli så gærent. Kom ikke så veldig langt før sykkelen måtte opp på skuldra. Så dette siste henget her, det får jeg ikke sykle på vei tilbake. Så det var synd. Satser på at det bedre lenger opp. Spennende. Nå har jeg klatret kanskje et par hundre meter. Og foreløpig så det så å si ingenting som sykkelbart. Så det litt skuffende. Vi får se når vi kommer over første kneika. Kanskje det blir litt mindre ulendt da. Men det utrolig fint her oppe. Foreløpig det en vandretur, ikke en sykkeltur. Fordel her i forhold til for eksempel Nordlandsfjellet. Her kan jeg ha skuldrer. Her kan jeg ha sykkel på skuldra. Vel, nå jeg gått over første kneika. Kanskje andre. Veldig lite sykkelbart fremdeles. Sykkelterreng. Tja. Fint. Ja. Jeg nærmer meg toppen. Jeg har fremdeles ikke funnet særlig mye sykkelterreng. Ops. Jeg hadde ikke helt fått med meg at Rogaland var så fint. Nice. Veldig nice. Opp der til toppen tror jeg ikke jeg får med meg sykkel, dessverre. Det var litt surt. Men den røysa her går rett opp. Så sykkel får hvile seg her nede så lenge. Her vi av gårde igjen. Skal vi se hvor mye som faktisk går an å sykle. Det. Forhåpningen jeg har sunket ganske kraftig. Men, man kan ikke vinne hver gang. Der var det svært hull på siden. Jankei. Det kan virke som at denne filmen, hvis det i det hele tatt blir noe av den, blir en stop-motion-film eller et eller annet sånt. For det her var veldig
av og på. Herlig fred. Ja, myk landing. Og bremsa vekk sånn som den skulle, i stedet for å knekke, så det var fint. Det er en fin måte å psyke seg selv ned litt. Det er jo ikke noe enkelt terreng dette her da. Det må vel sies. En steinete kos. Denne her, japp. Det er veldig knotete. Det ble jo noe sykling av dette her. Shit! Oi, oi, oi! Hva var det der? Hjelp! Hadde jeg ikke klart å dra så hardt i styret der, så hadde jeg gått rett på snøra. Pulsen rett til værs. Ja, jeg fikk meg noen 100 meter med relativt fint terreng. Gøy var det. Bortsett fra den gangen jeg gikk over styret. Jeg har nettopp hatt 10 minutter med bæring nedover. Man får bare filme det man kan. Oi. Shit. Hjertet i halsen. Oi, her blir det bratt. Nei. Vet du hva? Jeg orker ikke. Ser nok ikke så bratt ut på kamera, men jeg lover, garanterer at det er bratt. Og veldig, veldig steinete. Gjør meg til dekk på vått flengel. Ikke noe lur måte å starte på. Jeg er ganske dum som driver og sykler på de greiene her. Nei, nå må jeg plutselig litt pinglete. Det må jeg ikke være. Og drive og sette ned foten, tripodet, da er det faktisk bedre å bare gå av. Da er jeg offisielt nede i siste henget.
det der. Da kan jeg få med den utsikten her da, i hvert fall. Ganske nice. Jeg vet ikke hvor stien går en gang. Den snur her. Det er mitt cue til å gå av sykkelen. I dag blir det en trillende avslutning. Nå har jeg altså vært oppe på Vinjekula i Eitreim kommune. Og turen, den er veldig fin. Det er en nydelig tur. Fantastisk fint fjell, og utsikten på toppen er helt rå. Man ser langt innover fjellheimen i Rogaland og Agder på den ene siden, og ut til Atlanterhavet, eller Nordsjøen heter det vel kanskje, på andre siden. Når det kommer til syklinga, så er det vel ingen tvil om at det er ikke verdt bryet. Jeg har bært sykkel mesteparten opp og mesteparten ned. Så jeg må kanskje lese meg opp litt mer på geologi før neste tur i Rogaland. Jeg leste et sted at disse fjellene her er 1 milliard år gamle. Og på et eller annet tidspunkt så var de 8000 meter høye. Så det er vel ikke så vondt å bli slått av så mye historie. Jeg får ta den. Alle turer kan ikke være en seier. I dag ble det tap. Men det gjør absolutt ingenting. Fordi det var en veldig fin tur. Og den er vel verdt å ta på beina. Tusen takk for at du har sett på. Så får jeg håpe at neste fjelleventyr blir litt mer sykling, litt mindre bæring og en mindre krasjing. Vi ses neste gang. Adios.